Jeg kjører som vanlig, skulle jeg si. Altså vise litt på 10.1. Det blir ikke så mye 10.0, for det hadde jeg jo en sesjon på før jul, og så er det litt mer enn det som står i den ja, planen, skulle jeg si. Så ja, jeg skal bare starte. Så får du kommentere, Gøran, hvis det er noe. Ja, det kjør på. Kanskje må dele skjerm først. Spørs om du skal dele det. Hvis du bare skal prate, så funker det jo slik som det er. Hadde ikke tenkt det, nei. Skal vi se. Nei. Nei, ja, du gikk gjennom 10.0 sist. Veldig bra. Og alle var ikke med på den. Og jeg vet ikke om alle har lest 10.0, men det er mange nye ting med 10.0. Daniel skal prate om noen av dem. Så det kommer litt mer i Daniels presentasjon også. Kjør 10.1, du. Det virker her, ikke sant? Du ser det her. Yes. Yep. Yes, 10.1, som har kodenavn Seattle, ble jo lansert faktisk forrige fredag, hvis jeg ikke husker feil. Eller var det for 2 uker siden? Ja, kom nå nylig, ja. Ja. Uansett så har jo jeg i hvert fall testa den siden mars-april. Det var februar, kanskje. Her er jo lista med de forskjellige versjonene. Jeg skal vise den fra og med neste versjon. Så ifølge rykta så vil det bli slutt på navn på byer. Da er det jo ny måte, nye kodenavn som kommer. Så det blir jo litt spennende å se hva som kommer videre der. Om det blir 11, det vet jeg ikke, men antar jo det. Yes. Her er det som er nytt i 10.1. Sånn umiddelbart er det jo ikke sånn kjempemye som er nytt i 10.1. Det er jo sånn typisk .1-release. Det er jo .0-releaser som stort sett har de store endringene i Strata-verden. Men litt er det jo. Jeg tenkte jeg skulle si litt ekstra på de som er utheva i rødt her. Egentlig burde vi ha sagt mye om den cloud-based app-ID, men der har ikke noe Har ikke fått tilgang til noe å vise ennå. Det er jo ikke helt klart heller, så den vil jo ikke si noe om. Men den viktigste funksjonen, sånn som jeg ser det, da, som mange kunder har hatt litt trøbbel med og har savna, det er jo Cloud Identity Engine. Som egentlig gjør at du i versjon 10.1 kan snakke med Azure AD og hente gruppemapping fra Azure AD. Altså, du trenger ikke en on-premise AD eller en vanlig domenekontroller lenger for å hente ut groupmapping, meldapp osv. Så jeg skal vise deg litt hvordan det virker. Jeg tror det er mange som er med her nå, som trenger det. Jeg er ganske sikker på det. Skal vi se om jeg klarer å vise det, da. Skal vi se her. Da har jeg en Palo Alto VM her som står hjemme, som jeg har kobla da mot Palo Alto sin app, eller hub da. Apps Palo Alto Networks.com. Jeg kan vise det først. Jeg kan ikke vise konfiguren her, for vi har ikke noe demomiljø på akkurat her. Men du får en ny app her som heter Cloud Identity Engine, og når du går inn der, så vil du få muligheten til å legge inn credentials da, for å snakke med Azure AD. Det er kort sagt det du gjør, i hvert fall. Det var litt mer, men ja. Enkelt og greit. Når du har gjort det, så er det én ting til du må huske på, og det er at du må ha det som heter device certificate i brannmuren for at det her skal virke. Det er jo en ny funksjon som kom for en stund siden, som kanskje ikke alle har skjønt poenget med. Men i 10.1 så blir det tydelig at du må bruke det. For at device certificate her er det som gjør at den paloen jeg har her, PAVM her, har lov til å snakke med den huben her. Det er knytninger mellom her og en autentisering mellom brannmuren og Palo Alto, kort sagt. Det som da skjer i 10.1, at du har fått en ny under user identification, så har du fått et nytt valg som heter Cloud Identity Engine. Her ligger jo dataequipment allerede. Det som skjer, jeg kan trykke add her. Da vil brannmuren automatisk finne ut at her er det satt opp i appspalettenettet.com en forbindelse med
Ja, altså det lagt opp en config da, på Cloud Identity Engine. Da velger vi Europe, for det Europe vi bruker, og så får du to valg her. Det prodde navnet på vårt miljø, og så har du forskjellige domener da. Vi har to forskjellige her. Så fort du har gjort det, så vil Palom da starte og hente ut group mappings fra Azure-radet. Og da er det jo, som alle kjenner fra før, da vil du få muligheten da under, hvis vi går inn på user her, trykker add, eller i gruppen. Og i samme forbindelse, hvis du har Global Protect eller andre måter å autentisere brukere på, da, så vil jo det bli en mapping mellom IP-adresse og gruppetilhørighet i Azure-radet. Og det her, hvis du har et miljø basert kun på Azure-radet, så er det jo her superviktig. Uten tvil. Jeg vet ikke om du, Göran, har hatt noen spørsmål på det her, men det er nok flere som har savnet det, tror jeg. Ja, jeg tror dette her kan gjøre deployment enklere, og jeg tror bedre, og jeg tror vi kan få til mer. Det gleder meg til. Jeg tror det. Gjerne kom. Et par ting, Kristian, hvis det greit. Ja. Kjør på. Så det prinsippet her da, jo en SAML proxy som du kan flytte, holdt jeg på å si, rollene ja, det, mot autentisering. Det tenkte jeg skulle si, det var nesten. Du kan bruke det her til autentisering også, det helt riktig. Yes, og du kan bruke ting som Google, Ping, Okta og så videre i tillegg. Azure AD er en av de. Og du kan også knytte on-prem ADN din inn hit ved hjelp av en agent, sånn at du kan samle egentlig alle IDP-ene dine ett sted, da. Og så peker du de til Panorama eller henholdsvis Brammeren i tillegg. Så det gjør ting vesentlig enklere, og du har kontroll på hvor du har gjort disse SAML-knytningene. Her ser du, den viser jo det her nå, at du har faktisk authentication profile, der har du også den som en type da. Så det her vil nok forenkle ting for mange veldig, tror jeg. Forløpig er det jo Azure AD bare som støtte, men kanskje det kommer mer, det vet jeg ikke. Savner du noe som har de samme initialene som deg, kanskje? Håper det. Vi får se. Men jeg tenker at utifra de funksjonene som kom i 10.1, så er kanskje den her det som det her er det som er grunn til å oppgradere til 10.1, da. Tenker jeg i hvert fall sånn umiddelbart, hvis du har et miljø i Azure-radet, i hvert fall. Ellers så tenkte jeg skal si litt om den her audit tracking for administrative activity. Den kan jo være veldig kjekk, for da har du plutselig litt mer muligheter for å se hva en administrator driver med når han sitter innlogget på Brandmuren. Hvis du har et miljø med flere administratorer, for eksempel, og du vil logge hva som er gjort, så under logging and reporting så har du fått et nytt valg som heter for log admin activity. Her kan du log debug av operational commands og UI actions. Det er kun støtte å sende det til syslog-server per nå, men da kan du sende alt en administrator foretar seg til en syslog-server. Da har du det logget, uansett hva han gjør av de kommandoene der. Og det er, ifølge dukken til Palo, så er det near real-time, det som vi sendte over der. Sjefe, det er en kjekk funksjon for å få litt, ja, spesielt hvis du har mange administratorer da. Han er livredd angrep der folk får tilgang til brandmuren og kan wipe loggene. Så... For eksempel, det kan jo være en ting, eller det kan jo være en utro tjener som wipe logger. Ja. Så der har du loggen på det i hvert fall. Mm. Så det er en sånn liten, men viktig funksjon, tenker jeg da. Persistent uncommitted changes, det var en sånn superviktig funksjon som også dukket opp i 10.1. Det er mange som har hatt problemer med at de har gjort endringer i konfigen, og så har de glemt å kjøre commit, og så har de rebootet boksen, eller boksen har trynet før de har klart å kjøre committen.
I hvert fall så det sånn med tid.1 at brannmuren husker det du har konfigurert. Du mister det ikke. Jeg tror du var klar over den, Jørgen, men det jo kjempeviktig funksjon, sånn som jeg ser det. Jeg lærer noe hver gang du presenterer. Jeg selv om jeg prøver å lese en ny feature guide, så kommer det alltid med noe som jeg ikke har lest. Det bra, det. Den der, den har gått med en smil selv, at du... Spesielt hvis data management planer krasjer, for eksempel, hvis også har du mistet det du gjorde, så har du gjort mye config, og så er det borte. Det jo super irriterende, ikke minst. Så det kom i 10.1. Det her, nå går det på Panorama feature. Det kom en bedre autentisering mellom brandmur og panorama. Altså du kan lage en autentiseringsnøkkel da, per brandmur som skal snakke med panorama. Så jeg har en panorama her. Her er det så enkelt som at når du trykker add, så kan du trykke generate auth key. Og da så tar du en auth keyen og så legger du den inn i brandmuren når du skal legge den inn. Du legger inn panoramaserver og åtke under, sånn, ja, ikke det innen, men enkelt og greit. Litt mer sikkerhet på akkurat den delen der, for onboardinga i, mellom brandmur og panorama har jo stort sett vært basert på serienummer, that's it. Enkelt sagt, hvertfall. Så har vi også i panorama nå fått skedulert configuration push. Så det konfigurerer du under schedule config push. Add. Setter du et eller annet recurring schedule. Hvis du vil kjøre ut config hver natt klokka 2 for eksempel, så kan du gjøre det. Velger du brandmuren. Tidspunkt. OK. Hvis du ikke kan gjøre endring på dagtid for eksempel. Du bør jo være rimelig sikker på at den endringen ikke ødelegger brandmuren, da. Men det er i hvert fall mulig da, med tid.1 å gjøre det på den måten her. Dette vil jeg anta støtter eldre brandmurversjoner. Du trenger ikke tid.1 på brandmuren for at panorama skal gjøre det her. Vil jeg tippe, det har jeg ikke testet, men det er noe. Men... Ja, det stemmer, ja. Ja, bra. Yes, vi har jo en del andre ting her også, men jeg tenker at det er ikke alt det her som er sånn. Det er ikke alt det her jeg har klart å få testet selv, og det er ikke alt som går an å vise frem, eller det er litt sånn vanskelig å vise den her, for eksempel. Det er jo kommet en ny sikkerhetsfunksjon på DNS Security. Ja, så det var egentlig det jeg tenkte å si om tid.1. Jeg har testet den, som sagt, siden mars-april, og har jo fungert rimelig bra, synes jeg. Advanced URL filtering, har du testet noe på den? Lite. Så det som jeg tenker at siden vi skal ha et brukerforum i var det november eller hva sett han oktober. Ja. Det er to ting jeg har tenkt å kanskje vise der. Det er den her OpenConfig som er en kjempefunksjon etter å ha brukt litt tid på den i går. der er det flere ting å si og vise, tror jeg. Jeg håper det. Og så har vi den advanced URL filtering, prøve å sette opp en lab og vise det ordentlig. Det er jo, bare for å si kort hva det er, så er det jo altså Paloen vil sjekke URL-kategorien automatisk da, han vil gjøre det i real time. Blant annet, det er flere ting som kommer der. Det kommer en ny lisens, og lisenser blir slått sammen, blant annet. Eller ikke slått sammen, men ja, du trenger ikke to URL-lisenser hvertfall. Ja, jeg vet ikke om du har noen flere kommentarer her, Gjøran, så har jeg lyst til å hoppe videre. Jeg synes den overlegger SaaS inline security også, altså det er jo liksom å ta det videre, Shadow IT-delen, SaaS-sikkerhet videre på den SaaS security-delen, så jeg gleder meg til november. Ja, den har jeg også tenkt å ta da, hvis vi får tilgang til å vise det på en bra måte hvertfall. Den her er jo kjempeviktig. Så...
det ja. Som så kult med Palo Alto Networks og Palo OS, det liksom ikke bare en brandmur, selv om veldig mange kunder der ute faktisk, å, vi har en brandmur, og den øverste høyre i Magic Quadrant, og vi gjør det samme som vi gjort de siste 15 årene. Det skifter trafikk. Ja, men hvorfor har du kjøpt verdens beste brandmur? Hva du så egentlig skal bruke den til? Det en brukerforum her, og det jo Christian presenterer, som vi presenterer hver eneste gang. Jeg skjønner at tida en fiende, jeg skjønner det, men det mange viktige elementer her for å få god sikkerhet, altså trusselbildet i kontinuerlig endring, og dette elementer som bidrar til å redusere risiko også. Jeg ser en ting jeg har glemt å uke av i Rutt, for det ikke så mye vise frem for så vidt, men du får i tid å tenne noe, så det Network Packet Broker. Tidligere så har vi jo hatt den som heter for Decryption Packet Broker, eller ikke det? Ja, noe sånt. Med Network Packet Broker så kan du sende all trafikk ut av boksen, inn i en kjede med andre sikkerhetsprodukt, gjøre sjekk og så tilbake igjen i Palalto. Altså ikke bare krypterte ting, men egentlig det alt som går gjennom boksen. Og det, den her vil jo liksom erstatte den gamle Packet Broken da. Det kan vi også si med litt mer om senere. Det ikke mange som bruker den i forumet her, men noen det kanskje. Men jeg tenker vi hopper på det viktigste, egentlig største nyheten som har kommet nå, og det jo ny hardware, som kanskje i hvert fall rimelig mange interessert i. Det i hvert fall det. Og i forbindelse med det så har vi den som heter PA400-series, PA5450. Nå har jeg vært så heldig at jeg har fått testet en 440 siden mars-april. Her har vi den. Det ser likt ut som alle Palo. Ingenting nytt i GUI og sånt, men hvis vi hopper over på specs, så er det jo litt nyheter, så vi kan gjøre det. Det kommer fire versjoner da, i 400-series. Det blir fire nye brandmurer å forholde seg til, og fire nye ytelser å tenke på. Her har vi litt info. Den 410 jo egentlig en veldig fryktelig lettvekterboks, som ikke har noe logidisk. Det ikke noe logidisk i boksen. Alle logger må enten sendes til Panorama eller en Cortex Data Lake, for eksempel. Så har vi 440, som den som jeg har testet siden mars-april. Jeg er fryktelig fornøyd med den. Virker solid bygd, og ja. Det er behagelig med litt raskere GUI, jo Christian. Ved raskere GUI er det også. Jeg kommer litt tilbake til det etterpå her. 450 er jo... Det begynner jo å bli heftige specs på de små boksene her, egentlig. Det er jo ikke noe... Det er jo på samme størrelse 221. Litt djupere, kanskje, men like brei. 410 er litt usikker på, men ser ut på bildet ser ut som den er samme størrelse. Og nye farger, da, ikke minst. Og jeg synes svart er fint. Det er litt interessant at Jo Christian presenterer hardware på brukform. Du skal slappe å prate om priser, men... Nei, jeg kommer ikke noe her. Nei. Prisen er helt insane, 4-tin, folkens. Prisen på 4-tin, altså det er så latterlig at man skulle ikke tro det at det på Alt Networks. Det på Alt Networks gjort et strategisk grep, så den veldig spennende. Ja, nå må vi ikke snakke om prisen. 460, 450 arkitektur, det to CPU-kjerner på managementet, så den nok enda litt kjappere enn 440. 440 har for øvrig en CPU på management. Altså en CPU-kjerne. 460 har jo hele 6 kjerner på dataplanet. Så det blir interessant å teste de 450 og 460 også. Ja, det ganske sprøtt altså den lille boksen der og den ytelsen der og dual power altså no moving parts og det klart å det imponerende bokser altså. Ja, det det. Det jo ganske lik 221, men tanke på altså det to power supply som på 221, sånne ting jo likt da. Det rack for monteringskit og alt sånt. Så ja. 440 er jo da
Ja, som jeg sa, den 460 har 6 CPU-kjerner på dataplan og 2 på management. 450 litt, det vel 4 på dataplan. Ja, 440 og 410 ganske lik. Minus diskplass da. Og så jo det spørsmålet som alle kommer til å spørre om, da, og det jo commit-tid, for det jo... Ja, alle jo kjent med hvordan det på 22. Det jo ikke kjempekjapt. Det som jeg har gjort I den testen her, at jeg har en 22 hjemme, jeg har en 44 hjemme. Begge to har helt clean, lik config. Ingen forskjell I configen. Det som jeg gjorde her var at jeg la inn et adresseobjekt, samme, altså samme navn, samme IP, kjørt commit. Her forskjellen I commit-tid. Så det jo en stor forbedring her. Etter å ha hatt litt, satt og regnet litt på det, så fant vi ut at det må være 2,51 ganger kjappere. I hvert fall I 440 da. Så må vi anta da at 450 og 460 enda kjappere enn det igjen. Vi vil nok ikke komme på 5200 nivå, men det jo uansett bedre. Yes. Noen kommentarer gjør... Göran? Nej, egentligen inte. Jag jobbar ju. Vi är nog lika. Vi driver I sist lite med förbereder oss och det blev ju sent kväll på mig på förberedelse igår och jag gjorde många ändringar på 440 igår. Jag satt och smilte för att det här på 2 där jag drev mig igår på 220, då hade jag fått ända mer grå hår det var helt förfärligt så det var befriande det med väsentligt raskare så det är inte någon rocket science slag. Det är nyare hardware, raskare hardware. Mer ytelse for det jo litt vanskelig å vise hvor kjapt management det på Zoom men det kjappere altså det ingen tvil om så og det som også kult, Christian, at vi jo begge to aktive I beta-forumet vi så heldige og vi to en del av en liten håndfull mennesker I verden som faktisk har vært heldige to beta-versjoner på rad, så vi med beta-testinger på hardware også. Så vi fikk begge to 220 på beta, vi fikk begge to 440 på beta, med veldig tillit hos beta-teamet på Palo Network, med Warren Tam, som det heter. Og en av tingene som var under 10.1-betaen, var jo at vi var jo skuffet over responstiden på 440. Vi syntes den var for treg, commit var for tregt, og så videre, og vi rapporterte naturligvis dette inn I beta-teamet, og Warren tok dette superseriøst, og gikk rett til utviklerne, og filleristet dem, og neste beta-versjon, smack, så var responstiden på GUI mye bedre. Så dette noe vi prater om mange ganger. Vi oppfører alle deltakere her til alltid å være med beta, I hvert fall på software-siden, for alle invitert. Delta, test, kom med tilbakemeldinger, for det da vi veldig enkelt, det ikke som en support-sak som veldig omfattende og tung og lang og treg. Her det Warren Tam som veldig smooth og veldig bra å jobbe med. Så delta I beta, kom med tilbakemeldinger, da blir ting bedre. Og det Jo Christian en av de ivrigste til å komme med tilbakemeldinger, så det veldig, veldig viktig innsats. Yes, da sier vi litt om den skal vi si den her og da. Som ny chassis, det jeg vet ikke om vi kan kalle det chassisløsning, men det I hvert fall modulbasert løsning. Som består av et managementkort. Totalt kan du ha to nettverkskort, og så har de gjort det på en ny smart måte her. De har laget noe som heter data processing card, så det her egentlig dataplankort, sånn som jeg har tolket det I hvert fall. Som betyr at du kan egentlig kjøpe et... nettverkskort og et dataplankort, og så får du en fin utdelelse på det. Skal jeg vise litt her. Her har vi noen eksempel da. Så en 5450 med et nettverk processing card og et data processing card, det gir jo da 68 gig gap ID throughput. Altså I sånn standard test som blir gjort. Det ganske heftig utdelelsestall på den 5450 I hvert fall, så kanskje det her en fin boks I Norge. 7015 jo kanskje litt for stor og heftig I Norge, men ja, vi får se. Og ja, det ikke så mye mer å si om den her egentlig.
det er ikke noe vi har fått testet, eller blitt med å få testet det hele tatt, så det jeg vet er det vi ser her egentlig. Det finnes bare en type network processing card da. Det er ikke flere versjoner av de kortene, så det er de kortene som finnes er de her egentlig. Så kommer det jo kanskje flere senere da. Det gjør det vel gjerne. Ja. Men ganske heftige tall og heftig... Det ser ut som en heftig boks. Og that's it egentlig. Det var det ikke noe mer har å si her. Og vet ikke om det noen som har noen spørsmål, kommentarer og så videre. Jeg har ikke fått noe PT, men her er det jo naturligvis bare for folk å stille spørsmål underveis videre i presentasjonen hvis vi skulle komme på noe, så det fikser vi. Mm. Nei, men det just on time, det Kristian. Ja, da det. Da fikk vi touchet inn på en del ting, og som sagt, vi fortsetter videre i november. Kanskje vi har litt bedre tid da blir det en hel dag. Da tyder jo alt på at koronaen har sleppt, og at vi kan møtes fysisk, det skal bli helt nydelig. Så vi håper å fylle latter med enda mer deltakere enn sist, så det gleder vi oss til. Så da går vi med noen flere punkter her, Kristian, og for alt du vet, så har du kanskje kommet i 11-betaen da. Jeg tror kanskje det litt tidlig da, men vi får se. Ja, kan jo hende. Oppi det hele da, så har jo 10-0 faktisk blitt preferred av takken til Polot Networks faktisk, så det er jo et steg i riktig retning.